Oslo har to valgdager. Søndag 10. september er valglokalene åpne fra 1 til 6, og mandag 11. er de åpne fra 9 til 9. Du kan stemme i hvilket valglokale du vil. Oslo har 103, spredt over hele byen. Du finner ditt nærmeste på valglokaler.no. Det eneste du trenger å ta med deg når du skal stemme, er legitimasjon. Godt valg!